selflessness as he became a beacon of hope. Sterling. Vi ser at Jesse Lingard er tilbake for første gang på 22 måneder. John Stones er tilbake for første gang på halvannet år. Han samler to spillere som har skåret mer enn ett landslagsmål. Men spennende mann på topp i Nicola Nanni, kåret til San Marinos Golden Boy. Last month, Glenn Roeder, a trusted member of... Eneste dag. 8 sekunder tok det. England måtte vinne med. Det er nesten en god ball igjennom til Raheem Sterling, men keeper. Stones. Reece James innlegger foran. Det var ikke mål faktisk. Den er jo dristig fra Adolfo Hirsch. Lingard, og innlegget, det er ikke så verst. Nå hender han skårer på hodet. Mount, innlegget, og der smelles det til. 0-0 mot Liechtenstein og 0-0 mot Gibraltar. Her kan Lingard skyte, og det er en god redning det fra Elia. Tips. Og smart ball. Og så setter han den over. Kommer ikke noen flagg. Får jo ta oss halten litt for det. Ja, har ikke meningen å jinxe det. Det er James Ward-Prowse som kjører en hole-in-one. Og hans første landslagsmål, Southampton-spilleren. Det er et stort øyeblikk det for 26-åringen. Sterling tar med seg Battistini på løpetur. Ha det bra. Og en til. Hender den i nettveggen. Battistini. Du får lagt inn. Innlegget. Og der er Calvert-Lewin. Og da er det 2-0. Det er Calvert-Lewins første mål i en tellende landskamp. Han tørket litt opp for Calvert-Lewin. Annet i FA Cup-finale. Så får ikke Berardi frispark. Skuddet. Oh. Kjemperedning også. Phillips. Og mot Calvert-Lewin. Og så går den til side for mål. Sterling. Og den går utenfor. Får ikke hjørnespark heller. Skjermer den ut til, kommer Sterling, og det er 3. Kjorten landslagsmål på Raheem Sterling. Innlegget, og på bakre! Nå vet du aldri, det må bli byttet ut heller. Man må bare benytte mulighetene mens man er mest betrodd av de enn så lenge. Lingard inn foran, og der. Palazzo med hælspark, fikst. Og så får... San Marino et hjørnespark. Og nå Lingard. Der er Broly igjen. San Marinos spillere. Sterling, fint gjort. Tilbake til Lingard. Og... Finterskudd, ha det bra. En til, og en til. Og en til. Oh. Imponerende mot. Vi er tilbake om ikke alt for lenge. Thank you.
Nå er vi i gang. Kjør blåst. Linde Vings. Vakre stolpe. Og så foran seg smell der. Det blåses. Connor Cody som ligger. Hodeskade. Oppå det gikk bra. Ja, fin ball. Her foran, og da det bare å breise inn 4-0 for Calvert-Lewin. Glimrende forspill av Jesse Lingard. Og plutselig så sprekker det opp for gjesten igjen. Her. Heller ikke nå. Ypper. Foden ut til Ward-Prowse, inn på første. Det er glimrende stopperspill. Det var ikke noen grunn til å være veldig misfornøyd. Varela. Bellingham. Ikke noe gjort. Trippier. Phil Foden. Her kommer Lingard igjen. Bellingham med skuddet. Rett på Benedettini. Og tilbake. Vender spill i stedet. Til en offside-plassert Trippier.